Mitt navn er Eirik Frøyland. Jeg jobber som seniorrådgiver hos Miljødirektoratet. Og det gjør jeg i et stort prosjekt hvor vi prøver å få kontroll på pukkellaksen, som er en introdusert uønsket art i Norge, som jeg tror har et stort potensial for mange negative effekter på miljøet vårt. Bak meg ser dere nå den største fiskefella som vi bygger i år. Men det er veldig mange andre, oppimot 60 vassdrag som sperres av med lignende konstruksjoner for å stoppe pukkellaksen. Og formålet med dette er å hindre at pukkellaksen går opp i elva. Og det gjør vi med å bygge et gjerde som tvinger all den oppvandrende fisken, både pukkellaksen og de naturlige artene, de må gå inn i en fiskefelle, og der blir de sortert. Pukkellaksen tas ut av elva, og de vanlige artene som laks, sjøørret og sjørøye, de blir flyttet forsiktig på oversiden av fiskefella og kan svømme videre for å gyte. Ja, målet vårt er jo først og fremst å ta de ut av elva, men det er så mye pukkellaks nå at vi må også ha en plan for hva vi gjør med den døde fisken, så ikke det blir et problem at det ligger mye død fisk og råtne langs elvene. Så det er ulike muligheter. Her ved denne fella så blir all fisken tatt vare på. Den blir hentet hver dag av et fiskebruk, profesjonelle fiskekjøpere som kommer og henter den og skal lage mat av den. Mat for mennesker. Ja, pukkellaks er en god fisk å spise. Det var jo derfor Russland satte den ut i utgangspunktet. Så det er jo ikke det som er problemet. Problemet er at den skaper mange utfordringer for de naturlige artene og vannkvaliteten i elvene. Pukkellaksen, den har en livsstrategi som skiller seg fra den vanlige laksen vår. Den har ikke de samme flaskehalsene i den naturlige produksjonen i elva som den vanlige laksen. Derfor kan den bli veldig tallrik. Her i denne elva så antar vi at det kan bli mange millioner pukkellaks hvis vi ikke gjør det som dere ser bak meg her nå. Og når pukkellaksen er ferdig med å gyte, den blir bare 2 år gammel. Etter gyting så dør alle sammen, og de råtner i elva, og det vil medføre en slags forurensningsproblematikk og en overgjødsling som er unaturlig i våre vassdrag. Det vil påvirke økosystemene våre. Men pukkellaksen er også aggressiv, og når den blir så, når det blir så mange av den, den blir i et klart flertall og dominerer elva, så vil det påvirke den vanlige laksen sine muligheter til å bruke de områdene den ønsker til gyting og så videre. Det vet vi ikke. Vi håper at vi kan gjennom dette tiltaket få kontroll og holde mengden pukkellaks nede. Vi blir aldri kvitt pukkellaksen, det blir aldri null pukkellaks. Men at vi kan få så lite pukkellaks at vi kan leve med det, at de vanlige artene kan ha en normal reproduksjon, et normalt liv, det er håpet vårt. Men vi kan ikke garantere det enda. Nå prøver vi for første gang å sperre av et så stort vassdrag. Og nå må vi lære denne sommeren hva som er mulig, hvor grensen går for hva som er mulig å få til. Akkurat nå så satser vi stort, bruker mye ressurser på dette, og så vil vi evaluere til høsten og utover vinteren hvor bra gikk dette, hva skal vi gjøre neste gang i 2025. Her i Tana, i Tanaelva, så er det mange ting som ligger til rette for at vi skal klare å gjenoppbygge bestanden til et sånt nivå som den var tidligere, at vi får mye laks igjen i fremtiden. Denne elva har ingen kraftutbygging. Det er ingen stor utbyggingsaktivitet i munningsområdet. Altså, vassdraget er ganske naturlig. Så dermed så burde det være mulig å gjenoppbygge laksebestandene hvis vi bare ikke høster for mye. Hvis vi slipper nok fisk opp i elva og de får lov å gyte, så tror vi at vi skal klare å få mer laks i fremtiden her i Tana, sånn at de som har fiskerettigheter får lov å fiske igjen.